Enkelte myter, de nekter bare å dø ut, nesten uansett hva man gjør. Men jeg er også ganske seig, og jeg gir meg ikke. Med jevne mellomrom så dukker opp en tekst på Facebook som forteller deg hvordan du skal oppføre deg dersom du har et akutt hjerteinfarkt. Og hovedbudskapet det går ut på at man skal hoste kraftig for å holde hjertet i gang for å ikke miste bevisstheten. Dette er selvfølgelig fullstendig feil, og jeg har tenkt å gå gjennom denne teksten her for å vise hva som er feil, og hva du egentlig skal gjøre hvis du mistenker et akutt hjerteinfarkt. Denne teksten her kommer i forskjellige versjoner og på forskjellige språk. Her har vi en norsk versjon, og la meg bare lese den opp for dere. La oss si at du kommer hjem etter en uvanlig hard dag på jobben. Du er virkelig sliten, lei og frustrert. Plutselig begynner du å føle en kraftig smerte i brystet som begynner å spre seg ut i armen og opp i kjeven. Du er hjemme, alene, men 2 mil fra nærmeste sykehus. Du skjønner at du ikke vil være i stand til å kjøre så langt. Du har blitt opplært i å gjøre hjerte- og lungeredning, men personen som lærte deg fortalte ikke noe om hvordan du skal gjøre det på deg selv. Siden mange mennesker er alene når de får et hjerteinfarkt og uten hjelp, har disse menneskene omtrent 10 sekunder på seg før de blir svake og mister bevisstheten. Det er forresten helt feil, men det kommer jeg tilbake til. Derfor er det viktig å spre følgende kunnskap. Samtidig som du ringer 113, må du gjøre følgende. Ta et dypt pust og deretter hoste svært kraftig. Og deretter gjenta dette hvert andre sekund til hjelpen kommer. Og så avsluttes det med, del dette til så mange som mulig, kanskje bare 1 deling sparer noens liv. Antageligvis ikke det hele tatt. Men la oss se hva som er feil her. Tankerekken bak dette hosterådet er at et akutt hjerteinfarkt det utløser en hjertestans, slik at du ikke lenger har noen sirkulasjon til hjernen og mister bevisstheten. Og hensikten med å hoste det skal være å skape et kraftig trykk på innsiden av brysthulen som skal komprimere på hjertet og holde sirkulasjonen i gang, slik at du ikke mister bevisstheten. Det skal vi se straks at er både upresist og ukorrekt. Et hjerteinfarkt det oppstår når en av kransårene på hjerteoverflaten plutselig går tett fordi det setter seg fast en liten blodpropp i et trangt parti. Og et sånt trangt parti det er det vi kaller for aterosklerose, altså avlæringer på innsiden av en kransåre bestående av fettstoffer, kalk og døde cellerester. Slike trange partier de disponerer for at det skal sette seg fast en blodpropp i det området der, og da stopper all blodforsyningen forbi dette punktet her. Alle hjertemuskelcellene som ligger nedstrøms for denne proppen, de mottar ingen blodforsyning, mottar ikke noe oksygen, og i løpet av noen sekunder og minutter så begynner de å dø. Dette er et akutt hjerteinfarkt. Det er en medisinsk nødsituasjon, og det haster med å sette i gang behandling som utføres på sykehus. Den viktigste delen av behandlingen av et akutt hjerteinfarkt, det er å stake opp den tette blodåra, slik at blodforsyningen igjen gjenopprettes. Det aller vanligste symptomet på et akutt hjerteinfarkt er at du har en trykkende følelse tvers over brystkassa. Du har følelsen at det hviler noe tungt, for eksempel en murstein eller en stor stein på brystet, og ubehaget og smerten kan bre seg oppover mot halsen og mot kjeven, ut i skuldrene og bak i ryggen. Dette er de typiske symptomene på et akutt hjerteinfarkt. Så har du også atypiske symptomer. Noen kan ha for eksempel bare vondt i håndleddene, noen kan bare kjenne det i kjeven, andre kan ha smerter bare bak i ryggen, eller bare føle seg tungpustende. Både kvinner og menn kan ha disse atypiske symptomene, men hos kvinner så forekommer atypiske symptomer litt oftere enn de gjør hos menn. Besvimelse, det er uvanlig ved et akutt hjerteinfarkt i våre dager. Det kan forekomme en sjelden gang hvis det akutte hjerteinfarktet utløser en farlig hjerterytmeforstyrrelse, for eksempel ventrikkelflimmer, som er det samme som hjertestans. Da pumper ikke hjertet, og hjernen mottar ikke noe blod eller oksygen, og du mister bevisstheten. Men i disse tilfellene så vil pasienten miste bevisstheten innen et par sekunder. Hvis du er en av de uheldige som får hjertestans i forbindelse med et akutt hjerteinfarkt, så vil du ikke merke noe til det, og du vil heller ikke rekke å iverksette noen mottiltak. Og har du først mistet bevisstheten, så vil du uansett ikke klare å hoste. Og dessuten så finnes det ingen evidens for at kraftig hoste kan holde blodsirkulasjonen i gang under ventrikkelflimmer eller hjertestans. Riktignok så kan det få hjertet til å gå litt fortere hvis hjertet går for tregt, eller det kan brukes for å få bort en uønsket hjerterytmeforstyrrelse.
Det er et trikk som vi kardiologer ofte bruker mens vi har pasienten på operasjonsbordet og utfører en bestemt prosedyre. Men det er altså en helt annen setting enn hjertestans i forbindelse med et akutt hjerteinfarkt. Å hoste kontinuerlig og kraftig under et pågående hjerteinfarkt, det kan i verste fall ha uheldige konsekvenser. Et hjerte som er rammet av et infarkt, det lider og er stresset, og har neppe godt av plutselige og kraftige trykkøkninger på innsiden av brysthulen. Så mitt råd til dere er, hvis dere kommer over den teksten på Facebook, vær så snill, ikke spre den videre. Og gi gjerne tilbakemelding til avsenderen om at innholdet ikke stemmer. Hvis du er alene og mistenker at du har et akutt hjerteinfarkt, så skal du gjøre følgende. Hold deg rolig og ring 113. Fortell hvem du er, hvor du befinner deg, og beskriv symptomene så godt som mulig. Deretter så følger du instruksene fra AMK. Lås gjerne opp inngangsdøren slik at ambulansepersonellet enkelt kan komme seg inn når du kommer til huset ditt eller leiligheten din. Sett deg rolig ned og vent til hjelpen kommer. Håndtering av akutt hjerteinfarkt er veletablert her i Norge, og du kommer til å få behandling av høy kvalitet. Det var det jeg hadde å si om denne teksten som sirkulerer på Facebook om akutt hjerteinfarkt. Hvis du likte denne episoden, så kan du gå tilbake og se mine tidligere episoder her. Og så setter jeg selvfølgelig veldig stor pris på at du abonnerer på kanalen min. Det gir meg inspirasjon til å lage mer slikt innhold for dere. Ha en fin dag videre.